Sjansen som ligger i luftet, og ingen andre tar den, så tar kanskje jeg den. Da håper jeg dere er klare. Da legger jeg 50 000 kroner på fatet. Jeg og Ann-Mariell har virkelig hatt det tøft her. Nikolai skal faktisk slippe denne kulen og gjøre det mot oss på toppen av det hele. Det gjør veldig vondt. Jeg føler litt den her at jeg og Labi er kanskje de eneste som har vært der inne som ikke har kommet fra penger. Alle andre her har pratet som om de har ditten og de har datten og de har det i orden og de får hjelp til det og hjelp til det. Så sånn sett så føler jeg meg litt berettiget til å kunne gjøre det faktisk. Da ligger jeg på 50 000 til. Deres beløp er nå 100 000 kroner. Det er så klart en kjedelig følelse å svikte partneren sin. Men faen liksom, spillet er ferdig, ass. Game over. Naiv person. Det er min svakhet. Men det ser jo på en måte veldig bra ut om jeg slipper kulen. Deres beløp er nå 100 000 kroner. Cross-sykling til Abi, den må han se lenge. Payback is a bitch. Hva er det som skjer nå? Jeg skjønner ingenting. Mot begge to snakker vi på litt. Det var veldig litt, altså. Det var umulig å se. Dette er jo helt sykt. Begge kule var i luften samtidig. Herregud. Ser jeg gøy? Fy faen. Fy faen. Hva som gjør det på 50? Hva gjør det på 50? Det var ufattelig jent. Dere slapp begge kula, og de var i lufta samtidig. Men vi har en vinner. Den vinneren er... Gratulerer, jenter. Takk, det var hyggelig. Gratulerer, Aurora. Takk. Da er det altså 100 000 kroner til Aurora, og 200 000 kroner til Ann-Mariell. 200 000, faen! Ja, men det var noe vi... Ann,
Marielle, hvordan føles det her? Det helt sjukt, det helt sjelven, men jeg ble så sykt stolt, for jeg visste veldig godt at hun har det i seg, for hun er beintøff, hun er en god menneskekjenner, og hun har virkelig stått på og jobbet så jævlig hardt for dette her, så ja, jeg er bare superglad egentlig. Faen, ass. Labi, du tar ikke det her så bra. Nei, fy faen, ass, det klikker for meg. Ja, men hvorfor det? Nei, først og fremst så Nico fortjente så jævlig mye bedre. Han har spilt et ærlig spill, og ser hvor fake den bitchen er. Hvor er det jævlig? Hei, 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 slapp av litt igjen da. Han har sett meg igjen. Hva er det hun har gjort for noe? Nei, hun har spilt et skikkelig spill. Han kastet jo kula, de kastet den helt samtidig. Ja, vi måtte avgjøre det her med å se gjennom filmen, fordi det var så likt. Hvorfor er hun en dårligere person enn han? Når de kaster kula samtidig. Jeg forstår ikke hva problemet er her. Jeg forstår at dere har hatt deres fight inne på hotellet. Men nå har folk skværet opp. De står her i en test overfor hverandre. Han mot henne. Ikke de to mot dere. De slipper kulene. Helt likt. Begge to. Det er fair. Det var liksom så mye om å gjøre. Jeg forstår at det er kjipt, liksom. Men hei, kom igjen da.